Tusen og ti. Leksasjon. Kuule, musta lennu penne uude. Kalla eike mun paatani. Makkar pinnalla bots. Naive bots. Eppala penne uude tarokil. Pinna kalla iera aivi. Weppala aive bots. Nomes, oot ne lähe Uessarkaa. Ei lähe Uessarkaa siva. Mus lähe kuulaa takkar migreene. Migreene ja migreene. Tiä unna kuero saiveskaali, joka oli sähti nuupaakti. Kähtsä olla snoksti ja glubuu tai porrat. Ei sillä hihtäjy pöritte kähtsä olla sihtiringt. Fylkesmannen våres, han faen meg ikke grei. Nå har han dratt inn dispan og verna hver en vei. Snart får vi ikke fiske mer, hva vi skal gjøre da? Når laksen blir borte, kan vi reise herifra. Jeg en positiv person og har som motto. Målen og det positive personen er derlig må ikke kjøtte en bål om en annen mors sæne med deg. De tre siste ord og de siste vers. Og har som motto. Jeg kjenner om alle i Otto. Noen forretningsideer? Lekke opp, jeg gjør det da godt! Vi har noe i halsen. Også jeg vet at godt og gris! Du trenger ikke å oversette alt. Da har du noe bare kjøkket ikke mer. Ta med en fisherman. Jeg har med deg opp, da jeg bare må slå seg bedre. Det er veldig bra. Håper dette var avklarende. Vei hvor mest kjelt kan det. Takk for oppmerksomheten og ha en fortsatt festlig aften. Keito perustumi onks ja ihmil puri sivni lykkyliin kuohkain. Kosta kalkaita frästä.